Grab Svein. Linas, det är lite långt mellan hus. Det kanske finns det 80% av
med mennesker med båten din da. Si hei. Hei. Litt flere, altså. Ja, det det som jeg før jeg kunne si det. Litt igjen, altså. Wipe away your blushing cheeks. Og jeg flyter, så har vi noe å gjøre noe. Hva er det? Hvis vi ikke gjør sånn at det er så langt stål, så skal vi se på hvordan vi skal gjøre det.